Hvordan lage en luftig kake? Hei alle sammen, i dag skal vi lage en deilig biskvitt. Her er hva vi trenger. 5 egg. 6 spiseskjeer. Sukker. En teske vaniljesukker eller vanilje. En halv to spiseskje. Bakepulver. 150 gram mel, en mikser, en visp, en klype salt. Først må eggene være rundt temperert. Tilsett en klype salt og miks i 30 sekunder. Deretter tilsetter vi vaniljesukkeret og vaniljesukker, og vi pisker alt sammen i 80 minutter. Så tilsetter vi melet med bakepulveret. Bruk en visp og bland forsiktig til massen er jevn. Forvarm ovnen til 180 grader Celsius. Stekketiden er 27 minutter. Husk å ikke åpne ovnen før det har gått 27 minutter. Når kakken er ferdig, lar vi den avkjøle, pakker den inn i plastfolie og setter den i kjøleskapet. God appetitt!